Og da ønsker vi lagene velkommen inn på banen. Hjertelig velkommen til kamp i tredje runde i Norgesmesterskapet Aker og Odd. Vi får Odd Sindal Godsen. Nummer 1, Sondre Rossbakk. Nummer 2, Espen Ruud. Nummer 23, Lars Christian Eriksen. Nummer 21, Steffen Hagen. Nummer 18, Joakim Vågen Nilsen. Nummer 8, Jone Samuelsen. Nummer 20, Fredrik Oldrup Jensen. Nummer 6, Oliver Berg. Nummer 7, Ole Jørgen Halvorsen. Nummer 9, Henrik Kjelsrud Johansen. Og 26, Sukuna Akabese. Trener er Dag Eilig Fagemo, assistenttrener Jan Frode Nones og materialforvalter Svein Inge Nikolaisen. Så får vi Askers lagoppstilling. Nummer 12, Andreas Medler. Nummer 11, Halvar Håsal. Nummer 10, Benna Traore. Nummer 15, Stian Streimolde. Nummer 7, Mats Lyngen. Nummer 6, Even Bidal. Nummer 18, Jens Kato Rosenlund. Nummer 25, Behairin Selina. Nummer 13, Aksel Harstad. Nummer 56, Armin Sistek. Og nummer 90, Atli Heimesson. Trener er Kevin Nikkel, assistenttrener Hans Knudsen. Lagledere Dag Sundberg og Paul Røsland. Thank you.
Seibert. Lukka! Gut, Gott. Andreas, look down. Tane! Lajan, go Lajan! Come on, you get! Auf die Hände in der ersten Minute. Evan, we're too passive. They get tired. Why then? Get stuck in. A little more press. Yeah.
Dropping, Axel, dropping. Good, Evan. Yes, Ali, on your toes, on your toes. The boys, he's dead. Yes. Go! Pull in there! Hey! Squeeze
Behind, behind! Evet, hava, bırak. Evet, hava. Sister, sister, sister. Armin, Atlay. It's important if we go, we've got to get the whole team with us. The whole team's got to come. Demba, Stry. Demba, Stry. Demba! If they're going to go, we've got to go. We've got to stand high. Stry. Evan, listen. Yeah.
Hei, fjerde dommer. Bra, nå kom streg. Good. Bra, Jens. Hold them there. Try and show the line, Jens. Try and squeeze them to the side. Atle, come here.
I'm off a bit dry! We're off a bit dry! Go! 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 Get the mic up! Go! Thank you.
Derfor kom det til lengst og skyver for noe. Axel, forehand there. Chan! Come here, get the feet on the seat now. Get the feet on the seat now. Keep on. Vi kan ikke, men vi kan ikke bli lukket ut med Aksel på den dype spilleren der, vet du. Hva er det?
ressursene. Ja, men man ser sånn i forhold til å komme seg ned ved siden av egen, og hjelpe litt sideveis defensivt, at du trekker oss en soneforsvar i tidligere. Da har vi lokket ut, og så blir det tre andre så smale. Ja. Da har du Jens sin som kan falle ned og ta hodet. Når det kommer innlegg, ta hodet. Innlegget fra kant. På Jens! Du holder den, mamma. Men hva skal man opp, sier det snart? Kom igjen, nå går Audi hjemme der. Jeg har en på klokka, eller?
Okay.